2010 ble det for første gang arrangert Forsker Grand Prix her i landet. Der unge, entusiastiske forskere konkurrerte om beste presentasjon av sin egen forskning. Vinneren i Trondheim ble doktorgradsstipendiat Ida Aglen, som presenterte arbeidet sitt med vibrerende rør på havbunnen, en problemstilling som viser hvor komplisert mye av moderne oljeutvinning på store havdyp kan være. Det som er utgangspunktet for min doktorgrad, det var Ormen Lange-feltet som vi fant i 1997. Det er et enormt gassfelt som ligger 100 km utenfor Molde og Aukra. Men det som var problemet der, var at vi måtte ta rørledninger, og for å få fraktet gassen, så måtte vi ta dem gjennom rørledninger opp gjennom et svær rasgrop. Og det er den nye utfordringen som vi ser her. Den rasgropa, hva er det for noe? Det er det gamle Storegga-raset, som gikk for 8000 år siden. Og da kommer vi altså fra sokkelen, og vi stuper fra 300 meter og ned til 800 meter på få kilometer. Du kan sammenligne helninga i det raset med Holmenkollbakken. Så bratt er det. Og du kan tenke deg at når det raset gikk utover der, så etterlot det seg en rasgrop med små fjell langs sjøbunnen. Og her er det da vi skal legge de små rørene våre. Før så har vi forholdt oss til kontinentalsokkelen, og den er stort sett grei. Den har sine utfordringer, men det her Storegga-raset, det introduserte noen helt nye aspekter som vi ikke hadde vært borti før. Det som skjer er når vi legger rørledningene på denne havbunnen som går opp og ned, så blir de hengende fra topp til topp og svev i vannet. Det som skjer da er når havstrømmene kommer og dytter på røret, så må det på en måte dele seg rundt røret, og da vil du få virvla i bakkant. Du kan tenke deg at du står oppe i bru, og så kikker du ned langs brukaret, og da ser du sånne virvla i elva. Akkurat det samme som skjer på havbunnen. Du får virvla, men den brua di den står jo i ro, mens røret det kan begynne å svinge hvis man har riktige havstrømmer. Og det er akkurat de her svingningene som jeg har fordypet meg. Men hvorfor er det så viktig å vite noe om disse svingningene da? Jo, det kan du tenke deg. De rørene her, som er 70 cm i diameter, de er laget av stål. Og hvis du tar en stålstreng frem og tilbake lenge nok, sånn som dette røret vil gå opp og ned, så vil det til slutt ryke. Disse bildene vi nå har sett, det er jo fra skipsmodelltanken her i Trondheim. Men du opererer jo på flere hundre meters djup ute i Norskehavet. Gassen ble tatt opp på 800 meters vanndyp og ble ført inn til landet. Så her jobber vi med alt fra 800 og opp til landnivå. Men det er jo klart at utfordringen vår, det var fra Eggakanten og ut, det var 4 kilometer som ligger fra 500 til 800 meters vanndyp. Så det er ikke sånn at vi kan bare ferne og sjekke det. Her må vi ha full kontroll før vi legger rørene. Det som er så fantastisk med denne bransjen, det og som kanskje ikke så veldig mange er klar over, er de utrolige teknologiske utfordringene. Så vi møter gang på gang på gang. Altså om man finner et nytt gassfelt eller et oljefelt, så er det aldri likt det forrige. Så det introduserer alltid nye utfordringer. Dette feltet har introdusert utfordringer med vibrasjoner på rørledningene. Men andre felt har jo introdusert utfordringer med selve plattformer. Så her er det en kjempeinnsats som blir gjort i forskning hele på alle ledd for at vi skal klare å få det her opp av havdypet. Og det er en utrolig fascinerende bransje å jobbe i. Du kan tenke deg, i andre bransjer så er det mest forskning i akademia, sånn som jeg holder med nå. Men i oljebransjen så har vi vært nødt til å forske på bred front. Og vi har vært nødt til å komme opp med løsninger, for ellers så har ikke vi fått det her. Men denne rørledningen som kommer inn fra Ormen Langefeltet, som ligger vest for Møre og Romsdal, har ikke begynt å pumpe enda? Den begynte i 2007. Så da oppdaget jeg feltet i 1997, og så gikk det 10 år hvor vi drev intenst og kartla, og man måtte jo sikre seg at raset ikke skulle gå igjen, blant annet, og man måtte sikre seg at rørledningene lå trygt på buen. Så det gikk 10 år fra vi oppdaget det til vi kunne sette i gang produksjon. Så dette er ikke noe enkel oppgave. Og det har vært andre felt som har tatt enda lengre tid, som har hatt større utfordringer på andre ting. Men så kommer du da, flere år senere, og tar tak i disse spørsmålene. Men hva hjelper så det? Den doktorgraden min, den er med på å bidra at vi kan gjøre det sikre på nye prosjekter. For det er klart at Ormen Lange,
Den løste vi. Vi gjorde masse forskning, og vi klarte å løse den oppgaven. Neste felt, som får samme lignende utfordringer, den vil ha litt vridning. Ikke sant? Det ikke sikkert at vi har en løsning på de spørsmålene som vi hadde klart å finne før. Så min doktorgrad vil være med på å utvikle regelverket og være i forkant av problemer vi kan møte siden. Men når du da snakker om at det her var så kupera, hva slags grunnarbeid må man gjøre før man legger disse ledningene? Jo, det som at helst så vil vi ut at røret vårt skal henge i lufta og oppleve de her vibrasjonene. Men i og med at havbunnen var så kupert, og vi må ha på en måte en korridor vi kan legge røret vårt i. En gate? En gate, rett og slett. Vi kan ikke si at et skip 800 meter opp skal legge det på millimeter, så han må ha litt slingringsmann. Husk på, det her er båter på 400 meter som skal legge. De snur ikke akkurat på femøringen. Mm. Så for å få til denne gata, så kunne vi jo ikke unngå at røret ble hengende. Og da har man to opsjoner. Da kan du enten støtte opp under røret midt på, sånn at det ikke har mulighet til å svinge. Og det gjør du ved å bygge sånne steinfyllinger. En annen ting du kan gjøre er å kappe av toppene, rett og slett å gå inn med en vannjett og så kappe av toppene. Men det som viste seg på Ormen Lange var jo at det her ble alt for omfattende. For at, i og med at havbunnen gikk sånn her hele veien, så vi kunne ikke planere havbunnen heller før vi la rørene. Så derfor så måtte vi være mer kreative og forstå mer om det her svingningene før vi kunne sette i gang med prosjektet. Så varierer vel jo da den havbunnen ganske mye fra disse harde toppene og til disse djupe dalene? Ja, og det er det som er vanskelig, ikke sant? For der vi eventuelt skal bygge den steinfyllingen nedi de dalene, der har det vært sedimenttransport i tusen av år etter at raset gikk. Så der er det helt bløtt, ikke sant? Og du kan jo tenke deg, hvis du skal bygge noe i en gjørme, så trenger du svære fundamenter for å støtte opp om det her. Mens de toppene, de har jo på en måte overlevd havstrømmene i mange, mange år, så de er jo steinhard. Så det er ikke bare å spyle bort dem, eller? Så det her er jo et kjempevanskelig problem. Men dette her er svære konstruksjoner, svære rør, og du står jo ikke der ute og gir disse målingene. Nei. Det som ble gjort i forbindelse med prosjektet var jo at man kjørte masse forsøk i modelltanken oppå Tyholt her. Da tauet man en 12 meter lang ledning i vannet, som du da på en måte simulerte ulike hastigheter på havstrømmene. For noen ganger så kommer havstrømmen veldig rolig inn, mens andre ganger vil du få større hastigheter. Og da, på dette røret, da, så hadde de måleapparat som målte hvordan røret vibrerte. Og da så man det at på de lave strømhastighetene, så ville røret begynne å vibrere i retning med strømmen. Ikke så veldig store vibrasjoner, men ganske kjappe vibrasjoner, høyfrekvent som vi kaller det. Og så ville røret begynne å gå som et åttetall, etter hvert som at havstrømmene økte. Og til slutt så ville den få ganske store vibrasjoner på tvers av strømmen. Og det vi så, at på Ormen Lange-feltet så hadde vi slett ikke de store strømverdiene som krevdes for å få til de her store vibrasjonene. Derimot fikk vi veldig mange kjappe, små vibrasjoner. Mm. Men det er jo klart at noe går fort fram og tilbake, så ryker det jo fortere, selv om det ikke er så store vibrasjoner. Så da fant vi ut at vi måtte studere det her mye mer nøye. For før har det vært liksom fokusert på det som kunne ryke det, de store amplitudene, de store vibrasjonene. Mm. Så nå kom man ned på et mindre nivå, men man så at fortsatt så var det et problem. Det kunne fortsatt ryke. Det jeg gjorde var at jeg tok tak i målingene på det her røret vi tauet. Det røret var jo fritt og vibrer. Mm. Så da tok jeg tak i målepunkt langs røret. Mm. Og så tok jeg et helt stivt rør, som var 2 meter langt. Og så påførte jeg det de samme bevegelsene som vi hadde målt på det lange røret. Og da kunne jeg måle kreftene som vannet ga til det store røret vårt. For det er klart at når du tauer noe av det for å vibrere fritt, så har du ikke noen sjanse til å få målt kreftene som vannet påfører langs røret. Men på dette stive røret mitt, som jeg da svingte på akkurat samme svingninger, der kunne jeg måle kreftene. Og da kan jeg si noe om hvordan vannet påvirker røret mitt langs lengden av det. Men det er jo klart at jeg
jo en modelltank. Og jeg må jo ha i bakhuet at i den virkelige sjøverden, så vil det være veldig mange parametre som jeg må ta hensyn til, veldig mange sider. Når vi legger det her tunge røret, du må huske på at det, en meter av røret veier like mye som en bil. Så når vi legger det ned på havbunnen... Ja, for det var 70 centimeter ja, diameter, ja. Og så er det, hvor tykt det? Nei, det 3-4 centimeter. Og dette stål? Det stål. Og så en sånn asfaltdekke utenpå igjen for å beskytte, så det her, det jo klart at det må jo tåle en trålstøt, ikke sant, når man kommer og tråler over det. Mm. Så det her skal tåle mye påkjenning. Når gassen kommer opp fra bakken, så er den 80 grader, og så har den et trykk på 200 bar, det kjempemasse trykk, så det her står også... 200 ganger det trykk vi har her i lufta. Ikke sant? Ja. Så det røret her skal tåle en enorm påkjenning. I tillegg til de her vibrasjonene som jeg studerer, de en del av et kjempestort puslespill. Da. Og så svinger disse rørene også i store svinger, det går jo ikke rett fram. Det er jo klart at havbunnen i seg selv gjør jo at vi må svinge. Mm. Men samtidig, så når du har temperatur og trykk på stål, altså når du varmer opp stål, så vil det utvide seg, og trykket vil få det til å utvide seg. Og vi vil jo kontrollere det her, ikke sant? Det må få lov til å knekke ut. Mm. Det må få lov til å bule ut, så da tar vi det i en sving, for der er det naturlig for røret å svinge ut. Så det er klart at det er en kjempekompleks situasjon her, og det er veldig mange disipliner som må inn og ta sin lille del for at det store puslespillet skal gå opp. Og derfor så når vi da skal lage en rute for røret fra 120 kilometer utenfor og inn til land, så må vi være sikre på at det her det er sikkert, det er trygt, og det skal tåle en støyt. Når du så har fått gjort disse målingene og reknet på det, hva bruker du så resultatet til? Nå når vi får en rørtrasé som vi skal designe, så forholder vi oss selvfølgelig til et regelverk. Det må man ha, man må ha et overordnet regelverk. Mine resultater de kan brukes for å gjøre dette regelverket mye mer robust og sikrere. Sånn at vi i neste omgang på et nytt felt kan ta tak i problemer på en helt annen måte. Vi har skjønt hvorfor røret går i de små, eller i 8-tallet, eller i de store. Og det først når du skjønner hvorfor ting skjer, at du kan være sikker på at du har en robust og sikker design. Så det det mitt prosjekt er med på å bidra til. Og så er det vel slik at disse svingningene de blir ikke nødvendigvis større for det om... rørlengda øker? Nei, og det det som så fascinerende, og det det man på en måte må ha i bakhånd, at det en gjengslov som virker på alle problemer. For det man ser er at faktisk de små rørene kan få kjempe... Små lengdene? De små lengdene, ja. Altså fra fjelltopp til fjelltopp. Mm. Det ikke nødvendigvis sånn at hvis det lengre avstand fra fjelltopp til fjelltopp, at du vil få større utslag. Du kan også oppleve det at relativt korte distanser, ja, nå snakker jeg 80-90 meter, det en kort distanse, du vil oppleve at det får store vibrasjoner. Mm. Og det skal jeg fortelle, fordi at da kan du oppleve det at røret det svinger opp og ned med en sånn halvbølge. Så det vil gå opp og ned, og så kan du tenke deg når det her virvlene i bakkant avløses, så vil jo de virke langs hele røret. Mens når du får en lengre røystut, lengre avstand mellom fjelltoppene, så kan vibrasjonene gå i to halvbølger. Og da vil det her virvlene på en måte krasje bakkant og bremse utviklingen. Så det trenger slett ikke å være verre å ha en lengre rør enn et kortere rør. Men det her er jo helt avhengig av tyngden på røret, av hastigheten på strømmen. Så vi må ha full kontroll på alt som styrer hvorfor vibrasjonene er sånn som de er. Men kunne en da i stedet studert eller sett på en klesnor i vinden? Jo, og det er et eksempel som er utrolig godt. For hvis du har et sånt klesstativ, så ser du ofte at hvis det er svak vind ut, så henger det bare dødt ned. Ikke sant? Det er ingenting som skjer. Det er bare vekta av røret som holder det ned. Men så fort du får en bris på det, så plutselig så står det og svinger. Enten liksom står det med en bølge, og så kanskje når du øker på vinden, så plutselig så står det med to halvbølger. Men det som kan skje er at når vinden øker på enda mer, så slutter det å vibrere. Og det her har noe med egen
egenperioden av røret, altså massen av klesnora di, om du vil. Du kan tenke deg at hvis du har et tynn snor, så vil hun gå opp og ned I helt annen vindhastighet enn om du har et tjukk klesnor. Så det her avhengig av hvordan det utformet. Men dette her et ganske sammensatt problem. Hvordan klarer du å holde oversikten? Det man gjør da, når man forsker, at man prøver å isolere de ulike delene av regnestykket, og så skjønner man dem fullt ut, og så kan du begynne å koble sammen de ulike faktorene. Og til slutt da, så vil du stå igjen med en slags fasit, helt til du møter på et nytt problem som viser at det ikke var en fasit. Så det det som så utrolig spennende med forskningen her. Du må huske på at vi har jo boret etter olje I mange, mange år, og da har vi jo sånne lange borestrenger som går fra havoverflata og ned til buen. Og her vil det jo være masse virvler, ikke sant? Så det jo et problem man har hatt lenge, og det her har du jo forsket veldig mye på. Men så plutselig skal man legge røret på havbunnen, og da får du en helt annen opplevelse for røret. Ikke sant? Det blir kortere, men det vil oppleve havstrømmer på helt annet nivå enn når du har de lange rørene. Så vidt jeg vet, så har jeg sånne høye fabrikkpiper som vi ser av og til, og der går det en sånn, hva du sier, en slags vindeltrapp opp disse pipene. Og det jo ikke for å gå I, det jo for å hindre at disse pipene skal begynne å blaffre. Nettopp. De her, hvis du ser for deg en fabrikkpipe, da, så har du sånn strimler oppover, og de lagt inn nettopp for å bryte opp lufta. Når den møter pipa, sånn at skorstenen ikke blir stående og virvle, og svinge frem og tilbake. Og du kan også tenke deg, hvis du skal lage bru som ligger inne I en fjord, så når vinen kommer inn gjennom fjorden, så vil jo akkurat det samme skje. Da må vinen gå på hver sin side av brua, og du får virvla I bakkant. Og det her jo noe folk som designer brua eller skorstener tenker på hele veien. Sånn at man tar høyde for sånne svingninger. Ja, for det finnes jo eksempler på at bruer rett og slett har bare brytet sammen. Rett og slett. Så det jo klart at her må vi ha tunga rett I munnen, og så fokusere på det som viktig for den oppgaven vi skal løse her. Det ikke alltid at de svingningene her vil være det mest problematiske, men noen ganger så opplever vi det, og da må vi ha noe robust å ta tak I den problemet med. Og så har du altså tatt dette stive røret ditt, satt på en mengde instrumenter og målutstyr, og så har du kjørt I et litt mindre basseng for å se hvordan det går. Det har jeg. Og på Tyholt her så har vi et basseng som 30 meter langt, og der har jeg da hatt koblet opp røret mitt I en rigg, og så disse her stive røret, det har måleinstrument på endene, som måler kreften I retning med strømmen og på tvers av strømmen. I tillegg så har jeg jo målt hvordan forskyvningen jeg har gitt det, hvordan akselerasjonen jeg har på det, og så har jeg målt hastigheten på vogna som har tauet det her. Og utifra det så kan jeg si noe om hvordan vannmassene påvirker røret mitt, hvorfor det vibrerer sånn som det gjør. Du kan tenke deg, hvis du ute og svømmer under vann, så kan du føle at det motstand I vannet, ikke sant? Dette vil også røret føle. Og det vil få en ekstra tyngde for at det I vann I forhold til om det hadde vært I luft. Så det her jo med å påvirke vibrasjonene. I tillegg til det her virvlene som dannes I bakkant, som du ser når du står oppe. Og så jo røret jo ganske tungt I seg selv. Det det. Mm. Så det må litt strøm til for at det setter I gang og vibrer. Men en ting som jeg ofte lurer på, det hvordan vet en forsker at den på rett vei? Ja, man ønsker jo alltid når man forsker at man skal få gode trender og kurver, men her faktisk ikke det poenget. Poenget vel like så mye å vise kompleksiteten, at du kan ikke isolere en faktor alene, men du nødt til å ta hensyn til flere ting. Jeg må ta hensyn til hvor langt røret men jeg må også ta hensyn til hvor tungt det Ikke sant? Så jeg må klare å koble flere ting opp I det samme boksen. Om man vet at man på riktig vei, det jo selvfølgelig at når du kjører forsøk I en modelltank, så vil du alltid kjøre forsøk som andre har gjort før deg, for å på en måte bekrefte at du har designet oppsettet riktig, og du har noen sånn gjengse vedtatte lover som du kan sjekke mot. Og da, når du da har gjort den sjekken, så vet du at utstyret er orden, og når du gjør målingene, så kan du stole på de resultatene du har.
Det virker som om du synes at vibrerende rør er noe av det mest fascinerende som, som man kan tenke seg. Ja, vet du hva? Det er utrolig artig å jobbe i et fagmiljø som er så nytenkende, så nyskapende, og som du ser at kunnskapen, det er så kort vei fra mine resultat her til at det faktisk havner på et prosjekt om 10 år. Og ikke nok med det, men altså, du kan tenke, forestille deg alt som vibrerer her i verden, og alt jeg kan bruke den kunnskapen min til. Altså, hvis man skal lage flytende vindmøller som ligger i havoverflata, så må de ha ankerkjettinger. De vil jo vibrere. Selve vindmøller vil jo få virvla både i lufta og under vann. Hvis du skal ta oppdrettsnæringa, og de er jo også forankret, og hvis de skal nå flytte lenger ut på havet, hvor du ikke er så skjermet av holma lenger, så vil jo også de må ta til seg den kunnskapen jeg har tilegnet meg. Så det er det som gjør det så fascinerende, fordi at det her virvlene mine kan brukes på så utrolig mange felt, da. Og jeg kan jo til og med gå til byggsiden, se på høye hus, lange bruer. Så det er det som gjør det fascinerende. Det virvlene ikke i seg selv, ikke bare virvler på rør. Så du stopper gjerne opp en hver kraftledning du har, og så ser om det er i bevegelse? Ja, nei, men det er fascinerende å se hvordan denne teoretiske kunnskapen, som jeg tross alt har tilegnet meg, bare åpenbarer seg i naturen og på konstruksjoner som vi har bygd. Da. Og la seg fascinere over at her er noen som faktisk har tatt hensyn til dette fenomenet. Så om jeg ikke stopper for hver en kraftledning, det ville jeg tatt litt tid på tur i skogen, så lar jeg meg ofte fascinere over det som skjer. Du kan jo også tenke deg på flyvinga, du vil jo få virvla der, og det er godt at folk kan det. Som kvinne, møter du skepsis hos dine mannlige kollegaer, for at det er du som kommer med denne kunnskapen? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg har vært på båter med 300 mannfolk, og jeg er alene som jente. Aldri opplevd noe som helst problem. Jeg har egentlig ikke fått det belyst i det hele tatt. Jeg føler at bransjen er glad for å få flinke folk. Og at man blir møtt, altså når jeg var på havet, så var jeg en helt nyutdannet byggingeniør. Og kom der med et åpent sinn og ville ha mest mulig kunnskap ut av det her oppholdet. Om du da er jente eller gutt, så er det den her nysgjerrigheten din som folk liker, og som gir deg gode arbeidskollegaer. Takk skal du ha.